I dag har jeg vært med på den 4. modulen av lederprogrammet vårt. Et program som vi kjører sammen med Dale Carnegie. Årsaken til at vi starter trening er at vi har tro på at du trenger å lære. Det er livslang læring. Årsaken til at vi gjør det i Evry på likt til alle ledere er at vi ønsker et felles språk, en felles plattform å stå på. I nasjonal målestokk så er vi store, så vi må ha velfungerende prosesser på tvers av forretningsenheter. Vi har ganske hårete mål, og de skal vi nå. Moderne ledelse handler om kommunikasjon, og det handler om å være på en reise. Og den dagen vi slutter å utvikle oss, så har vi et stort problem. Denne treningen vi gjør er helt avgjørende for oss for å få strategien til å skje i praksis. Det skjer ingenting hvis ikke vi som ledere får det til å skje. Et resultat av den ledertreningen vi gjør, håper jeg er at kundene merker at vi blir mer konkrete, mer tydelige og mer målorienterte. En annen viktig målsetning med å ha samme opplæring til alle lederne er at jeg tror det fremmer samarbeid. Hvis vi klarer å samarbeide bedre i Evry fremover, så kommer vi til å lykkes bedre i markedet, både hos kundene våre og hos våre ansatte. Effekten av at så mange går gjennom den samme treningen handler mye om at vi får et felles språk. Alle tar del i den samme begrepsbruken, og vi vet akkurat hva som kreves for å være gode ledere i Evry. Jag är helt säker på att resultatet blir att vi jobbar mycket bättre tillsammans, alltså vårt samarbete. Jag märker redan nu att när jag jobbar med chefer från andra enheter att jag får tips av dem och vi hjälps åt och vi hittar nya affärer tillsammans. Så vårt samarbete blir kraftigt förstärkt av detta, och jag tror också att kunderna kommer se det. Det jeg kommer til å gjøre annerledes i mitt lederskap fremover, det er å bruke mye mer energi på å få frem de andre sine stemmer og få andre til å bli hørt. Og sette meg selv litt lenger bak. Fremover kommer jeg til å bli enda tydeligere på at jeg har ikke svaret. Det er vi som selskap som skal finne ut av det, og de lederne jeg har er sannsynligvis bedre til å finne ut av løsningen enn det jeg er. Jeg har prøvd å bli en mer lyttende leder, i hvert fall i en del settinger, hvor jeg kanskje før kunne vært mer kommanderende og retningsgivende. Bättre på att delegera. Och delegera gör jag redan, men jag ska också delegera ansvaret. Så att jag lämnar både arbetsuppgifter men också ansvaret. Då tror jag att jag blir mycket tydligare som chef, och mina medarbetare och mina chefer får mycket lättare att ta till sig arbetsuppgifter. Jeg håper og tror at jeg vil få mer ut av medarbeiderne mine, og at de også vil oppleve meg som en mer inkluderende leder, forhåpentligvis også bidra til å øke motivasjonen, og at det blir et godt sted å jobbe, hvor man føler at man får gjennomslag for sine ideer, og at man blir hørt, og at ting blir tatt videre. Treningen med Dale Carnegie har jo begynt veldig klart med å ta oss utenfor komfortzonen. Og det er jo der læring skjer. Det å gjøre det vante, det å gjøre det vi alltid har gjort, det flytter ikke oss så veldig mange meter. Altså jeg har jo som sikkert mange andre gått på utallige ledertreninger. Det jeg liker spesielt godt med Dales opplegg er at den er praktisk orientert. Du får testet deg på kollegaer, og sist men ikke minst, du får sett deg selv på video. Vi ble utfordret veldig på ulike presentasjonssituasjoner, og vi ble filmet, og vi fikk umiddelbar feedback. Nettopp det der å bli veldig bevisst på hvordan oppleves jeg i ulike kommunikasjonssettinger når jeg skal formidle ulike budskap. Det var utrolig konkret og lærerikt. Det er mye mer intensivt enn det jeg har vært på tidligere. Har jeg vært på mye tidligere. Jeg har en lang karriere og har vært på mange ledelsessamlinger. Ofte for teoritunge. Dale Carnegie-kurset er ikke sånn. Det er mye mer intensivt, det er mye mer kortere øvelser. Nå skal vi gjøre dette i 3 minutter, evaluerer i 1 minutt, og så går vi videre. Og det er mye mer likt hverdagen vår. Jeg kan ikke stikke av 2 timer og si at nå skal jeg gå og tenke. Nå skal jeg komme tilbake og gi dere svar.